Sinka litt for sent, men vi har fått i gang nå med et veldig alvorlig tema som handler om familiekonflikter. Og det neste sier tabu som vi aldri har hatt oppe på protestfestivalen før. Det skal vi til nå. Jeg skal snart overlate til Lena og Mia. Bare si at etter dette så blir det en del sanger av optimisten Jan Teigen. Og det kan vel passe bra å avslutte på en positiv måte når det er et så tungt tema. Vær så god. Velkommen! Vi skal ha en samtale i kveld om familiekonflikter, brutte blodsbånd. Målet, tenker jeg, er at når vi går ut herfra i kveld, er vi blitt litt klokere, kanskje. Kanskje vi har fått noen nye perspektiver. Kanskje vi også klarer å forstå at noen tar valg vi selv ikke ville tatt. Det håper jeg. Vi skal holde på i 90 minutter. Og på slutten, så vil det, den siste halvtimen, tenker jeg, så vil det være åpning for at dere kan stille spørsmål. Hvis det er veldig prekære spørsmål, så kan dere komme med det underveis også. Men jeg tenker at det er litt fint at vi får litt flyt i samtalen først, før det begynner å komme masse spørsmål fra salen. Jeg heter Lena Ronge, og jeg jobber som frilansjournalist. Og så tenkte jeg at vi skal begynne med at panelet her kan få lov å introdusere seg selv veldig kort. Og kanskje også en liten setning om det vi skal snakke om i kveld. Vi kan begynne med deg, Lise Skåp. Skal jeg starte? Jeg kommer fra Danmark, som I kan høre. Mitt navn er Lise Skåp. Jeg er sociolog, og i de sidste års tid, lidt længere, har jeg skrevet min egen historie om den familiekonflikt, jeg selv har været en del i. Jeg tænker, min egen families historie, det er forkert. Min egen familiekonflikt, det lyder som om, det er mig, der har været ude med den store kniv. Men jeg har faktisk i den familie, jeg er født ind i, har der været en alvorlig konflikt, der har varet hele mit voksenliv. Det vil sige 30 år, fra jeg var et par 20, og så frem til i dag. Og der er sket nogle ændringer i mit liv, som gjorde, at jeg tænkte, nu, det er nu, jeg skal have skrevet den her historie. Så det har jeg brugt noget tid på, og publiceret den indtil videre på min blog, som en føljeton. Og så kommer den som en bog til næste år. Jag heter Peter Sandström, jag kommer från Finland. Och jag är författare. Jag skriver ganska mycket om familjen på olika sätt. Alltså dels min egen relation till mina föräldrar och dels min relation till mina egna barn. Och det finns vissa som påstår att jag skriver samma bok om och om igen, och det kan hända. Jag har gett ut 8 böcker hittills, men det här, jag kanske aldrig blir färdig. Det kan hända det. Men familjen har alltid intresserat mig, för att familjen är ju en sån enhet som du inte väljer. Du föds in i en familj eller kommer in i en familj på annat sätt. Men det här att du kan inte välja sen, tycker du om dina föräldrar eller inte. Utan man måste förhålla sig till det, helt enkelt. Och sen, i den mån man får egna barn, så de är ju också helt konstiga ibland. Att det här att man kanske inte förstår sig på dem, men det här, man måste ändå förhålla sig till dem. Jag tror det viktigaste som vi människor kan ha i vårt liv, det är att vi måste kunna känna kärlek och vi måste kunna förlåta varandra. Det är det viktigaste. Sen ordnar sig allting ganska bra efter det. Jag heter Tor Johan Grebo. Jag är teolog och har varit professor i praktisk teologi och själesorg både i Norge och i Danmark. Har varit prästelärare också i Tyskland. Och sedan biskop Stein Reinertsen dessvärre inte kunde komma, så kan jag ju fortälla att han har varit en av mina elever
og at jeg fikk også et par bispestemmer ved siste bispevalg I Agder. Sånn at jeg får prøve å representere både teologien og og kirkelivet på en best mulig måte. Men kanskje dere blir overrasket, hvem vet? Ja. Jeg har min egen. Ja, hallo, jeg heter Heidi Djup. Jeg psykolog fra Bergen. Jobber som daglig leder på Klinikk for krisepsykologi. Og der jobber jeg jo en del med barn og familier I ulike krisesituasjoner og I sorg og treffer jo på både de som har opplevd at familien har brutt med dem og også de som I en prosess der de går mot det. Men jeg har også vært borte I mange familier som finner tilbake igjen og klarer å gjenopprette de skadede relasjonene. Blant annet gjennom arbeidet mitt I, som sakkyndig for barnevernet så har jeg også sett den siden. Så jeg ja, ser frem til denne samtalen I dette panelet. Mm. Jeg heter Sven Henriksen. Jeg skuespiller og dramatiker og samfunnsdebattant. Jeg skrev en bok I fjor som heter «Men hold kjeft av Henriksen», som blant annet handler om min oppvekst med en far som var leder I Jehovas vittner, en meget voldelig mann som mishandlet familien I 10 år. Og jeg vet litt om brudd, så jeg vil gjerne, det derfor jeg her I kveld. Tusen takk. Nå det sånn at Tor Grevbo, sier du Tor Johan, eller sier du Tor? Jeg sier nok Tor Johan, fordi ja. Jeg oppkalt etter begge mine besteforeldre, som for øvrig født her I byen. Jeg den første som ikke skarer siden 1500-tallet, men det får dere tåle. Ja. Ja, jeg skal... Ja. Jeg lurer på en ting, går det an å få lukket I dørene, for det forferdelig slitsomt jeg ser publikum plage seg av snakket der innenfra. Det noe vi kan gjøre med det? Fint, takk. Det bra. Nå det sånn at Tor Johan, jeg på fornavn med deg nå. Han har noe helt spesielt å si om det vi skal snakke om I dag, fordi dette noe han har jobbet mye med. Derfor gir vi han et kvarter faktisk til å snakke om det, så bare len dere tilbake. Ta imot. Vær så god. Takk for det. Dette jo et tema som det veldig vanskelig å snakke om, fordi alle berørte av brudd I familien, de lever med sterke følelser, og disse følelsene vil de helst ikke at andre skal pirke for mye borti, kanskje. Men de fleste tragedier, de utspiller seg jo I familien, sier en kjent engelsk forfatter, som heter Edward Aubyn. Kjærlighet blir jo ikke alltid gjengjeldt, og det gjaldt dessverre I min familie, sier Aubyn. Han glad for at de som opplever det som han, I en eller annen styrkegrad, blant annet kan finne trøst I verdenslitteraturen. For det gjelder jo ikke minst hos Shakespeare, der det ene familiedrama etter det andre rulles opp I hovedverkene, og vitner om at det ikke uvanlig at det sterke familiedramaer representert rundt omkring, også antageligvis hos dere. Mitt I gleden over å høre til I en familie, noe som jo heldigvis dominerer hos de aller fleste, disse blodsbåndene for noen blitt alldeles uutholdelige, og antagelig også for noen som her. Og det skyldes ikke bare alvorlige overgrep, skremmende omsorgssvikt eller grovt autoritære holdninger, som det jo finnes mye av, men også svært diffuse årsaker som det forsket relativt lite I. Hvor mange familier det som faktisk opplever kraftige brudd,
Og da tenker jeg kanskje på det aller mest smertefulle, at foreldre ikke vil ha med barn å gjøre, og barn vil ikke ha noe med foreldrene å gjøre. Faktisk viser undersøkelser at opp til 30% av familiene opplever akkurat dette. Det er jo et ganske høyt antall. Enten det skjer etappevis og forsiktig i formen, eller i svært dramatiske episoder. Det er grunn til å protestere kraftig imot. Derfor egner dette seg så godt på protestfestivalen, at det tales alt for lite om slike ting som mange sliter med nok så mye alene. Noen påstår at der konflikten er uforståelig for noen av partene, så er det enda vanskeligere kanskje til og med enn selvmord, og det at et familiemedlem er kommet i fengsel, for eksempel. Og selv om ikke det er akkurat like dramatisk i det jeg nå skal fortelle, så fikk jeg for 2 dager siden et brev fra en mor i en familie, der sønnen overhodet ikke ville ha mer kontakt, og det tok forferdelig sterkt inn på henne. Og med sønnen så ville heller ikke svigerdatteren ha kontakt, og heller ikke barnebarna. Og hun skriver følgende: «Jeg har grått mye mer enn ellers i livet de 2 siste årene. Fått fysiske utslag, høyt blodtrykk og alvorlige pusteproblemer. Mannen min er påført permanent sykdom, og en psykiater som jeg henvendte meg til for første gang har ikke kunnet hjelpe. Jeg vet ikke om jeg klarer livet lenger, selv om jeg har flere barn og barnebarn som ikke har brutt forbindelsen. Kan du som sjelesørger hjelpe meg?» En dansk prest har vært veldig opptatt av dette temaet og har skrevet en masteravhandling om dette, som jeg har veiledet ved København Universitet. Og deretter har hun foretatt systematiske undersøkelser av foretagelsen, altså slike dramatiske familiebrudd, blant annet i familie med, i forbindelse med mange typer kirkelige handlinger, der det er påfallende at noen ikke møter opp. Og hun konkluderer med omtrent det samme antall som jeg har nevnt, at i ca. 20% av tilfellene forekommer helt avrevne familiebånd som ikke engang knyttes midlertidig ved dåp, konfirmasjon, vigsel eller dødsfall. Det er jo utrolig dramatiske tall. Samtidig skal vi ikke overse at i noen av disse tilfellene så skjer det en forsoning og man finner sammen igjen. Men det er kanskje ikke mer enn bare i 10-20% av de tilfellene hvor det har vært alvorlige brudd. Hvor skal jeg ellers rette fokus i dette komplekse området i et kort innlegg? Noen som ønsker å vise at de har litt intellektuelt overskudd, de sier ofte vi må jo ha 2 tanker i hodet samtidig. Jeg mener jo at på dette området er 2 tanker alt for lite. Det er så komplekst dette feltet at vi trenger mange ulike tanker, fordi at situasjonene er så forskjellige. Derfor vet jeg også at det finnes mange faktisk helt nødvendige grunner til familiebrudd. Hvis man fortsatt skal kunne leve med livsmot og selvfølelse i behold. Og når det gjelder barns brudd med foreldre i ekstreme situasjoner, vil jeg ikke sjelden kunne forsvare dette til tross for det sterke budet om å hedre far og mor. Jeg har sett så mye elendighet fra foreldres side, og så mye elendighet fra barn overfor foreldre, at jeg bare har måttet innrømme at i noen tilfeller er det best for alle parter at det skjer et brudd. I noen tilfeller er det faktisk sånn.
La oss ikke glemme eller bagatellisere disse tilfellene, men samtidig også åpne opp for noen andre perspektiver som i dag kanskje kjemper litt mer i motvind. Hvis vi retter fokus mot den aktive i bruddhandlingen og sier at det er et voksent barn, så er det jo i våre dager blitt ganske bredt akseptert at man ikke trenger å opprettholde kontakten med foreldrene hvis det oppstår store og grunnleggende problemer. Eller hvis andre man har familiebånd til ikke passer inn i ens liv på en måte som man gjerne skulle ønske. Og jo mer akseptabelt et slikt resonemang er blitt, at jeg bryter ut av det hvis jeg ikke finner det tilfredsstillende for min egen del, så blir dette problematisk, for da trenger man heller ikke å gjennomtenke beslutningen sin skikkelig. Finn deg ikke i noe som kan skape problemer for deg, er liksom blitt en anerkjent parole på familiefeltet. Og mange har et forhold til nære relasjoner, som de har til aksjer hvis de har noe, uteblir den forventede avkastningen, så skiller de seg like godt av med dem. Det skal i dag leveres tilfredsstillende også i nære relasjoner. Og kjennes det ikke tilfredsstillende, så er det noen, og ikke glem det jeg sa i forrige avsnitt, som litt for lettvint gir opp og bryter det hele, og heller ikke har noen skikkelig forsoningsvilje. Hvordan skal vi så tilrettelegge det fjerde bud? La meg si litt om det mot slutten. Slik at det fortsatt kan ha en positiv virkning. Det fjerde bud, vet jo alle dere, lyder du skal hedre far og mor, for å ta kortformen. Det er jo et stående bibelsk prinsipp som ikke allikevel står alene i den kloke boken. For den taler samtidig om viktigheten av å forlate far og mor for å finne sin egen vei, selv om den da ikke tenker på et sånt radikalt brudd. Og dere vet vel sikkert, mange av dere, at i Bibelen står det også til foreldrene, vær ikke så strenge mot barna deres at de mister motet. Vær ikke så strenge mot barna deres at de mister motet. Og selv om Martin Luther fremhever verdien av at barn drar omsorg for sine foreldre, så gjør han det klart at det er grenser for i hvilken grad foreldre kan stille krav til barna. Hva betyr det da å hedre sine foreldre? Ser vi på det hebraiske ordet som brukes, for dette er jo et gammeltestamentlig bud i utgangspunktet, så betyr det å hedre og vise tyngde og pondus. Gi tyngde og pondus til det å være foreldre. Foreldrenes status som foreldre gir altså i seg selv grunn til honnør og aktelse. Budet innebærer at uansett hvor skrøpelige og elendige ens foreldre har vært i sin rolle, har de tyngde i det å være foreldre, noe som er ære verdt. Mine foreldre var slett ikke alltid perfekte i sitt forhold til meg og mine søsken. Og jeg har langt fra vært perfekt i mitt forhold til dem. Som far til 4 barn og bestefar til 8 barnebarn har jeg heller ikke unngått å skape vrede og uønskede reaksjoner, selv om jeg og min kone har sluppet billig unna. Men livet er jo ikke alltid lett for noen av oss. Og det blir ekstra vanskelig for foreldre som ikke har fått noe forvarsel om brudd, og sånne henvender seg til meg. Plutselig er barna og barnebarna borte, og de vet ikke hvorfor. Eller at årsaken er diffuse, eller vanskelige ting, som er psykiske problemer, rusmisbruk, svigerfamiliens intrikate innspill. Hvem er du som jeg nå er gift med, som vil ha noe med den forferdelige familien din å gjøre mer?
og det kan være økonomiske forhold, forfordeling av oppmerksomhet og oppmuntring. Alt dette er jo noe som finnes i de aller fleste familier. Å hedre, det er generelt ingen utbredt øvelse i vår kultur. Det kan imidlertid være frisettende å sette dette med å hedre andre i fokus, og slippe fokus på våre egne behov og vår egen utfoldelse. De fleste kaller jo sine foreldre mor og far, og ikke med fornavn. Det indikerer at foreldreskap er mye mer enn vennskap, altså en relasjon kun der kjemien stemmer. Det er jo ikke alltid kjemien stemmer med våre foreldre, men de er foreldre allikevel. Vi er satt til å hedre dem i deres sosiale status og den avgjørende rolle de faktisk har fordi vi overhovedet er blitt til. Hvem andre skal vi takke? Vi er ikke kommet til verden på eget initiativ og settes ved foreldrene inn i et fellesskap som er større enn det den enkelte har valgt. I en tid der det kanskje er et overbetont fokus, i hvert fall mener jeg det, på det vi selv kan utrette, kan det virkelig være frigjørende å se livet i en slik overordnet sammenheng. Lynhurtig observering. Radikale brudd i familier, som dermed amputeres, er et mye, mye større problem enn mange vil innse. Et mye større problem enn mange vil innse. Noen ganger er slike brudd nødvendige og uunngåelige, ja, av og til og med ønskelige. I andre tilfeller der man uten slike årsaker eller en klar, gjensidig bearbeidelse glir fra hverandre, så bør en påminnelse om foreldrenes overindividuelle betydning og vår egen nødvendige klokskap også få en tydelig plass. Takk. Takk skal du ha. Sven Henriksen. Sven. Ja. I boken din «Hold kjeft, Henriksen», så forteller du om en telefonsamtale med en mor etter at faren er død. Det har gått over 30 år uten kontakt. Hun vil ha tilgivelse for at hun ikke tok med seg barna og flyttet fra en voldelig mann. Du skriver «Jeg har tilgitt deg. Jeg har satt en strek. Jeg er ferdig med det som var». Så avslutter han samtalen. Jeg vil vi skal snakke om den tilgivelsen. Er det mulig å tilgi og allikevel ikke ha kontakt? Og jeg vil også følge opp litt grann, av det Tor Johan sa her, om er det så lett sett fra samfunnets side å bryte kontakt med sin egen mor, som ikke var den voldelige? Først har jeg lyst til å si at vi lever i et veldig moderne samfunn, hvor man nødvendigvis ikke behøver å se dette i et veldig heteronormativt lys. Kjernefamilien er kanskje ikke alltid den perfekte modellen, og da kan man gå ut og finne seg en egen familie. Kjernefamilien produserer barn. Det er veldig fint. Nye mennesker trenger vi, men man trenger ikke å bli hos dem. Hvis de, som dyrene, de forlater foreldrene og går videre i livene sine. Det synes jeg er en veldig god idé, ofte hvis man ikke orker. Min mor var jo selvfølgelig en kvinne av sin tid. Jeg er født i 1955, og hun hadde en del argumenter hvor hun sa, hvor skulle jeg gå? Jeg hadde ingen penger, ingen utdannelse, jeg hadde barn. Hvor skulle jeg bo? Og da så jeg på en måte denne kvinnen i et litt annet lys. Og jeg sa til henne at jeg har tilgitt deg, men jeg vil ikke ha noe med deg å gjøre. Jeg vet ikke engang hvordan du ser ut. Jeg hadde ikke kjent deg igjen på gaten. Det er 40 år siden vi så hverandre.
Og jeg synes det veldig leit at du har det vondt. Det korset må du bære selv. Jeg kan ikke bære det for deg. Jeg har satt en strek, jeg har jobbet meg ut av dette. Det har vært forferdelig traumatisk. Men jeg hadde faktisk glemt at du eksisterte. Og så la jeg på. Og så døde hun. Det som skjedde da var at da gråt jeg en hel dag. Høyst uventet. Det var veldig godt. Jeg gråt ikke for henne, mest for meg selv. Jeg fikk tømt ut en tomhet på en måte som fylte meg med lys. For det er noe med å vokse seg voksen og inn i voksenlivet og nesten inn i alderdommen uten å ha foreldre. Det er noe med det, og det kan gjøre mennesker veldig sterke. Og jeg er en veldig sterk, tøff mann. Men jeg har også lært av denne barndommen. Altså en dårlig barndom er nødvendigvis ikke ille hvis du overlever den. For at du evner å se likesinnede. Du evner å se urettferdighet. Du ser sosial kontroll veldig tydelig. Derfor så har jeg valgt å jobbe med Shabana Rehman i Født Fri. For der jobber vi med sosial kontroll på tvers av religioner. Og på tvers av legning, på tvers av alt. Det er kun sosial kontroll vi jobber med. For sosial kontroll, det foregår i alle lag. Det foregår i politikken, i religioner, i sekter, i sporten, i feminismen, i likestilling, overalt på arbeidsmarkedet, så driver vi mennesker med sosial kontroll. Det er medfødt. For vi tråkker på andre for å komme oss opp. Og det er en veldig dårlig egenskap, og den må bekjempes. Peter Sundström, du har skrevet mange bøker. Du har fått mange priser. Du bruker deg selv mye som en slags modell, slik jeg har forstått det. Du er på en måte en slags Karl Ove Knausgård. Du sier noe om at du skriver både om forholdet til foreldre, men også forholdet ditt til egne barn. Og så snakker du om at perspektivet kanskje flyttes litt når du får, da du fikk egne barn. Kan du fortelle litt om det perspektivet og hva det var som endret seg? Nå, det endres jo på det viset kanskje at jeg hadde en ganske varm relasjon til både min mamma og min pappa. Men sen när jag fick egna barn så började jag känna att jag kanske var ganska otillräcklig som förälder. Alltså jag kände alltid att jag räckte inte till. Jag försökte vara förstås vänlig och hyfsad mot mina barn, men jag samtidigt fick jag ganska mycket vredesutbrott. Alltså jag tålade inte när de klottade, förstår du, de åt och krangligt. Ja, just det, ja. Mm. Att det här, ja, jag hade ganska så här kort stubin, om man säger så. Och det där har jag tänkt ganska mycket på, att har jag varit en tillräckligt bra förälder. Samtidigt så har jag insett att det enda vägen att gå vidare är att försona sig med det här, att vem är en god förälder? Jag menar, man försöker hålla barnen hela och rena förstås, och försöker se till att de inte hamnar i bråk eller i trubbel överhuvudtaget. Men det här, jag kom fram till det småningom att jag tror att man ska inte göra för stor grej av det här. Att vad är det då, alltså, att vara en förälder? Det är, man är ju där helt enkelt som en vuxen och ska försöka se till att allt går så bra som möjligt. Men jag tror att det är ingen vits att försöka ställa krav på sina barn överhuvudtaget. Och de ska inte kanske ställa krav på föräldern heller, utan det här, man umgås helt enkelt som människor. Och om det finns en så här normal kärlek där, så tror jag att det här, att den där behöver inte överdrivas, utan kärleken är ju sån, jag brukar säga att kärleken är ett tamdjur. Det är inget vilddjur, det är ett tamdjur. Släpp ut den. Den går ut och går. Den kommer tillbaka till dig om du vill det. Eller kanske om du inte försöker för mycket. Man ska hålla i för hårt helt enkelt. Utan det här helt enkelt
det räcker med att vara närvarande. Alltså jag har två barn själv och jag är inte en sån som håller jättemycket kontakt med dem kanske på det viset, utan jag vill tro att den värme som finns där från början, så den existerar utan att man behöver betona det hela tiden. Jag tror att det är ganska enkla saker egentligen. Mycket enkla saker. Ja, det er jo ikke det. Når vi hører på tallene her, så er det jo absolutt ikke det. Jeg tenker at ofte i alvorlige familiekonflikter, så koker det ned til at hvem som forvalter sannheten, hvem som forvalter den sanne historien om familien innad. Liv Skov, du har sagt, Lise, unnskyld, du har sagt noe om dette her. Du har sagt det er alltid mange synsvinkler inn i en historie. Kan du utdype det litt? Ja, jeg kan prøve, men jeg tror vi har det allerede intuitivt, at i historie, i familier hvor der kun er en historie, der gælder, der vil jeg sige, der har vi lige præcis den situation, som Svend beskriver. Der er der en ekstrem social kontrol, for alle de andre perspektiver falder fra. I virkeligheden, hvis vi har to forældre og et antal børn, så er der lige så mange historier, og endnu flere, for vi ved jo også godt, at vi alle sammen indeholder mange historier om os selv, om vores forældre. Og nogle af dem er lyse, nogle af dem er mørke. Så da jeg begyndte at skrive min historie, eller historien om min families konflikt, så gjorde jeg det med stor respekt for, at der fandtes og findes andre synspunkter og andre, helt andre oplevelser. Nogle af de senere situationer, jeg beskriver, ved jeg, at de mennesker, der har været til stede, har helt andre oplevelser af, hvad der var sket. Måske har de slet ikke nogen erindring om, at det nogensinde er sket. Det er en del af det. Den danske forfatter Susanne Brøgger, som I sikkert kender, hun siger, at alle har ret til deres egen historie. Og det har været et lys for mig, eller en sætning i forhold til at komme ud af en familie med en ekstrem grad af social kontrol, hvor jeg på mange tidspunkter har fået at vide, det er ikke din historie, der tæller, eller dit perspektiv tæller ikke, eller som min mor ville sige, hvad er det nu Lise finder på? Så det at holde fast og sige, det her er faktisk min historie, og jeg har forsøgt så ikke at skrive den for at sige, her er den endegyldige sandhed. Jeg forsøger bestemt ikke at give mine forældre eller søskende en diagnose, eller sige, at det her er præcis, hvad der skete, og ikke andre historier kan findes, men at skrive et perspektiv ind i en fælles historie. I er velkommen til at se på min blog og se, hvordan jeg har forsøgt at gøre det, fordi jeg har ikke skrevet det som en fiktion. Jeg er sociolog, så jeg har brugt både nogle etnografiske greb og nogle greb, vi kender fra psykologien, hvor man beskriver sine tanker uden at tro på dem. Det er lidt af en øvelse, men hvis man kan det, så er der jo en stor frihed i forhold til, hvilke sandheder man skriver frem. Kan du forklare litt mer om hva du mener med det, at du skriver ned dine tanker uten å tro på dem? Ok, men det er lett nok hvis man tenker på en barndomsopplevelse. Hvis vi går tilbake, vi kan alle sammen forestille jer noe der skete da I var 3 år, eller 5 år, eller 7 år, eller 14 år, og så tenker I, mine forældre tog overhovedet ikke hensyn til mig. De tvang mig til at gøre det, fordi de ville et eller andet. Og hvis bare nu det her sker, så skaber man en hel historie, og man ser sig om efter en bekræftelse, som man måske får eller ikke får. Og det skaber så en forståelse. Man fortolker jo hele tiden sine egne tanker. Mine forældre elskede mig ikke, de forstod mig ikke, de var ligeglade med, hvor dårligt jeg havde det, da jeg var teenager, eller noget andet. Så man kan sige, hvis i den grad, jeg kan gå tilbage til en scene og beskrive den tanke, jeg havde,
og suspendere den konklusion, jeg drog af tanken dengang, at mine forældre passer ikke på mig, eller mine forældre forstår mig ikke, eller hvad det var. Og bare sige, det var den tanke, jeg havde. Det var den situation, jeg havde. Det var den tanke, jeg havde. Det er en del af min oplevelse. Det er noget, der har formet mig. Men det er ikke en sandhed, jeg kan få bekræftet hos nogen andre, fordi de har ikke den historie. Det er et skridt på vejen til også både at være tro imod sig selv og slippe sin historie og slippe ideen om, at de andre skal se, hvor såret jeg var. Eller de andre skal bekræfte, at det var mig, der var det største offer. Vi er jo alle sammen det største offer. Mm. Og en del af det, vi offer for, er jo vores egne tanker. Giver det mening, Lena? Ja, nå gav det mening. Jeg tænker på Heidi, du er psykolog. Hvis du får ind en sådan type alvorlig familiekonflikt, hvor en er brutt ud, men de andre bliver, er det likevel på en måde muligt at have en type, kan de som bliver igen have kontakt med den som bryter ud fra for eksempel et forældreforhold? Altså hvis, det er, hvis man bryter med sine forældre og er en søskenflokk, altså, hvordan, hva er dine tanker rundt det? Og nu må jeg dessverre komme med psykologsvaret. Det kommer lidt an på. Ja, det forstår jeg. Det er standardsvaret. Altså, det er klart, det, hvis man klarer til rettelegge for god kommunikation og dialog, så det går an at reparere veldig mange relationer, men det kræver jo en slags gjensidighet i det da. At det er et ønske som ligger der hos alle, og at alle som involvert også er i stand til å gå litt vekk fra sitt eget perspektiv og se hva dette gjør med de andre. Du nevnte noe om det som ble litt liksom merkelig, sant? Altså, når folk opplever at barn og barnebarn tar avstand, og de forstår ikke hvorfor, så tenker jeg at kanskje det er litt der problemet av og til ligger, sant? At det er en tid som har ligget der. Det har skjedd ting i forkant, men de har ikke sett det. Og da blir det også vanskelig å komme i posisjon til å reparere det. Da. For det er klart at noen familiebrudd, der er det jo en gjensidighet. Altså det er relasjoner som ikke fungerer, og de glir fra hverandre over tid, mens andre, der vil det jo være en part som ikke er enig, og som ikke forstår. For eksempel en forelder som opplever at et barn tar avstand, så vil det selvfølgelig være enormt smertefullt for den forelderen, hvis de overhovedet ikke forstår hvorfor barna har tatt det valget. Og så kan jo det at de andre barna ikke har tatt avstand, nesten bruker som argumentasjon for at da må det være noe feil, for de andre har jo ikke valgt meg bort. Men det kan jo være mange grunner til at det ser sånn ut. Og det er jo ikke alltid sånn at søsken rammes likt. Så det er litt vanskelig å svare generelt på det, men jeg tenker at det der med hvem er det som skal avgjøre om årsakene er gode nok, og hvor mye skal man forvente at man skal prøve å reparere før man også aksepterer at denne relasjonen vil ikke klare seg. Og det du, jeg synes jo du forteller veldig sterkt om din bakgrunn, og en ting som jeg synes er fint er at du har en veldig ro i den avgjørelsen, for jeg tror at mange er nok redde for at ja, men hva den dagen personen dør da, hva da skal jeg da sitte og angre? Og vi er litt opplært til å tro på det, at hvis vi velger feil i dag, så kommer vi til å angre senere. Og jeg tror at hvis vi klarer å slå oss til ro med den tanken, at dette er et valg jeg tar for min fremtid, så er det fullt mulig å leve med den avgjørelsen. Og ha den roen da. Men det krever jo at man ikke tar det valget i affekt og i sinne og i hevn. For det nevner du litt, og det er jeg helt enig i, sant? At noen gir seg for lett, og de blir sint, og de blir krenket, og da gidder jeg ikke ha mer med deg å gjøre, og at man har ikke utbyttet relasjonen. Og det er klart, det er et anstrengende brudd å stå i over tid, for da er du aktivert, og du er sint, og du sitter fast i den følelsen. Det er litt ro i det, og du vil fortsatt leve veldig relativt til den personen du har tatt avstand til. Mens når man har falt ro i en avgjørelse, så er det litt sånn som du sier at, ja, jeg har litt glemt deg, men det er leit å høre at du har det sånn, og
Og du ser henne i en kontekst i hennes liv, sant? At ja, det var nok ikke enkelt det å leve på den tiden og ikke ha noe sted å gå, men det like fullt i orden at jeg har tatt et valg for min egen del. Nå snakket jeg meg litt vekk fra ditt spørsmål, men jeg tenker det en del, ja, det mange sider ved det da, så gjør det litt vanskelig å svare her som kategorisk. Men skal man reparere en relasjon, så må det være vilje fra alle parter, og det må også være evne til å se de sidene. Og kanskje motivasjonen ikke er der, og kanskje det også er helt i orden. For noen ganger tror jeg at det er til det bedre, da. Ikke nødvendigvis for alle, men for den som tar valget, og det er jo den som skal bære det valget videre. Jeg tenker, Sven, du har kanskje noe du har lyst til å si om det? Jeg tror det er vel... Jeg tror det er veldig viktig at vi husker på at vi i Vesten er veldig religionsstyrt, uten at vi helt er klar over det. Vi er opplært til å ha skyldfølelse, vi er opplært til å tilgi, folde hendene og be vår aftenbønn, hedre vår far og vår mor. Og jeg er ikke sikker på om det er god psykologi alltid. Kjernefamilien også er et veldig lukket rom som har vært hellig alt for lenge. Det er vanskelig å penetrere det rommet som er mor og far og barn og stasjonsvogn og hund, selv om vi vet at ting foregår. Nå, det som skjedde med meg er jo noen tiår siden, men vi vet jo at kvinner fylles opp på krisesenteret, at barn tas fra foreldrene på grunn av at man kanskje ikke skulle fått disse barna. Og det fødes for mange barn inn i konstellasjoner som aldri skulle skjedd. Mens for eksempel jeg som er homofil og min mann, vi må igjennom nesten røntgenfotografering før vi kan være mennesker å stole på for å få lov å ta ansvar for et barn. Det er noe skjevt ute og går her. Så man må, jeg mener at nesten at barn bør nesten være et fag på skolen. At man må, altså du skal lage et lite menneske til å bli et voksent, flyvedyktig menneske som skal sendes ut i verden. Dette har jeg tenkt masse på. Og når jeg ser bilder av min mor og min far, herregud, mamma var 19 når han var 23 når de giftet seg, og så fikk de 7 barn, og de var jo barn selv, de hadde jo ikke levd, de hadde ikke sett noen ting, og det er jo ikke rart å gå galt av og til. Så jeg går ikke rundt og klandrer mine foreldre for at altså, jeg, selvfølgelig det var forferdelig å bli slått så hardt at du havnet på sykehus, men ingen reagerte, selv ikke sykehuset, for pappa var liksom en mann å stole på, pen i dressen, ikke sant? Og han var en ladies man, alle syntes han var så kjekk, ikke sant? Og derfor så lot de dette passere, selv om han visste det i menigheten. Og det finnes faktisk, nå er jeg snart ferdig, vi snakker veldig mye nå om sosial kontroll innen islam. Jehovas vitner og en del andre sekter mottar store statlige overføringer hvert år. De driver sosial kontroll av medlemmene sine. De overvåker mennesker i Norge i 2019. Når kvinner melder seksuelle overgrep, så blir de truet og frarådet å gå til politiet. Dette skjer innen familien. De skal gå og møte et eldsteråd av voksne, kun menn, som da skal fortelle disse at du skulle kanskje ikke ha kledd deg i et sånt kort skjørt, og du skal ikke gå til politi, for det går utover menigheten. Altså, det er disse sosiale kontrollene vi må penetrere, og også er en grunn. Jeg oppfordrer alle som utsetter seg for det, for å bryte med sin egen familie, for det er farlig. Du kan dø av det. Tor Johan. Ja. Nå har vi jo allerede hørt nok til at dere kanskje kan gi meg rett på ett punkt i hvert fall, nemlig at
og møte med denne typen problemer og brudd. For å gjøre det på en god måte så trenger vi mange perspektiver. Og det er klart vi trenger mange perspektiver også på religion og religions dominans. Men skal vi se på forskningen, så er jo den helt entydig de siste 20 år ved å slå fast at for menneskets helse og velferd så er det godt å ha en religiøs forankring. Det er sunt å tro i de aller fleste tilfellene. Men så finnes det jo i høyeste grad også situasjoner hvor dette slår utrolig negativt ut. Og en sjelesørger må jo kunne også møte de situasjonene absolutt. Dere hørte vel at jeg sa at det er tilfeller hvor jeg mener at en forsoning, kanskje til og med et tvang om det i hvert fall, vil kunne innebære nesten et nytt overgrep. Men det med forsoning er samtidig også noe utrolig vakkert. Jeg håper da virkelig dere har opplevd det også. Jeg har opplevd det mange ganger, og jeg har opplevd det mange ganger på dødsleie, men ikke bare da, hvor folk kan si at vi har hatt en veldig stor avstand til hverandre. Vi klarer ikke å snakke ordentlig ut om det nå heller. Men kanskje vi kan ta hverandre i hendene og be Fader vår sammen. Og det har forandret deres livet til de menneskene på en ny måte. Dette er kanskje et av tusen tilfeller hvor det går an, men det finnes så mange varierte muligheter hvis vi har en stor nok og åpen nok konteiner for å kunne romme mange ulike livshistorier. Og da skal vi også legge vekt på det som er godt, og som vi ønsker å bevare, og vi skal se i øynene at en del av det også har ført til forferdelige overgrep og autoritære grunnholdninger som vi absolutt må ta avstand fra. Men hva som egentlig rører seg, det skjønner ikke jeg alltid i det hele tatt, og i hvert fall ikke før jeg prøver å leve meg inn og forstå. Og det er det mange mennesker ønsker. Altså når de skriver til meg fordi at jeg tilfeldigvis har laget noen artikler omkring familiebrudd, så sier de, kanskje du har mulighet for å forstå meg, det er det jeg lengter etter, for å forstå hvor vanskelig dette er på begge sider. Og det får være nok i denne omgang. Heidi? Ja, jeg har ganske mange tanker, så nå får jeg prøve å samle de litt her da, men for det er klart, det kommer jo så veldig an på hva det er du ser for deg, sant? Altså, jeg har vært borte i saker der voksne barn blir veldig forbannet på foreldrene sine i forbindelse med et arveoppgjør, sant? Altså, det er på en måte du kan objektivt sett mene at dette er litt urimelig å se en familie gå i oppløsning på grunn av noe som er så materielt. Og da kan man jo begynne å lure på om individualismen i samfunnet vårt har gått litt for langt enkelte ganger, sant? Der man tar litt avstand fra fellesskapet og relasjoner i seg selv har ikke så stor verdi for alle. Men hvis jeg legger vekk de da, og tenker mer på reelle, store vansker i familier der særlig barn da, som jeg er spesielt opptatt av, ikke har blitt behandlet godt av sine foreldre, og som vokser opp og finner den styrken til å ta det oppgjøret med sine foreldre. Og hvis de da blir møtt med en slags sånn, for du nevnte det litt i sted, sant? At det nesten skal være en slags sånn takknemlighet hos barn. De er blitt satt til verden. De skal hedre foreldrene sine. At de på en måte står litt i en evig gjeld til sine foreldre. Så tenker jeg at det er et dårlig utgangspunkt for forsoning. For det at skal man komme noen vei, så må man jo som foreldre virkelig erkjenne hvor man gikk feil. Og så må man hjelpe barna til å faktisk få lov til å stå i det og legge ansvar der det hører hjemme. Men hvis et barn, og nå mener jeg ikke at barn er nødvendigvis under 18, men barnet til foreldre, de kan fullt ut være voksne, men for at de skal kunne klare å legge det ansvar der det hører hjemme, så trenger de jo også at de foreldrene klarer å ta det imot. Og ikke bare ta det imot, men faktisk også tilrettelegge for at det skal legges der. Og der tror jeg mange foreldre strever. Og det blir på en måte en ytterligere
et ytterligere svik av det barnet da, som da har kommet til et sted i livet da, nå trenger jeg å ta det opp, ja, nå trenger jeg å endre noe. Og det kan være veldig vondt å skulle gå videre derfra, hvis de da opplever at en på en måte ny sånn ja, et nytt svikt i det bondet til foreldrene. Nå, jeg skal ikke legge ord i munnen på deg, sant? Men jeg tenker at det er noe med at foreldre som har sviktet barna sine gjennom oppveksten må klare å tilrettelegge for den prosessen da, for at det skal være mulig å tenke en forsoning. For det er jo helt fullt mulig, men det krever ganske mye. Og så var det en ting til jeg ville si, for du refererer litt til disse brevene du får, sant? Og det er noe med, nå kjenner jeg ikke historien der, sant? Men det er litt den der at, som jeg ser av til hos noen foreldre som jeg jobber med, at det er liksom, hvordan tror dere dette er for meg? Forstå meg, jeg har blitt påført så mye smerte, dette er så vondt for meg. Og da er det igjen at da er det noen perspektiv som mangler da, og da er det vanskelig å jobbe med forsoning. Jeg har lyst til å gå litt tilbake til det med forsoning og tilgivelse. Er det hører det veldig sammen, eller går det an å forsone og tilgi og allikevel bryte? Altså dette med forsoning på dødsleie som du snakker om, det virker som noe man skal strekke seg etter, men er det nødvendigvis det? Kan man forsones med sin egen vanskelige historie og allikevel leve med det bruddet? Jeg vil gerne. Ja, vær så god. Noen ganger synes jeg begrepet brud i familien er meget svært, for hvornår er brudet der? Det er liksom, man kan se på det og sige, men er det egentlig et brud? Hvis Svend før siger, jeg sagde til min mor, jeg har tilgivet dig, men vi skal ikke ses. Er det et brud? Det er det jo ikke, for han har tilgivet hende. Han skal bare have en afstand. Du sagde før, Thor Johan, du sagde før, om vi var uenige med det, du sagde. Jeg var faktisk, synes det var meget, tog det hele ind. Det eneste sted, hvor jeg tænkte, det var der, hvor du sagde, at der er nogen, der skiller sig af med deres familiemedlemmer, som om de var aktier, som man skiller sig af med aktier. Så tænkte jeg, men hvis det er den følelse, man har, ja, der er nogle familier, hvor relationerne er meget løse. Hvis det føles ligesådan at skille sig af med et familiemedlem, som det gør at sælge sine aktier, så vil jeg heller ikke sige, at det er et brud. Men jeg bryder ikke med mine aktier. Har jeg brudt med Telia? Dem har jeg... De er på vej et andet sted hen i verden. Og sådan er det jo i nogle familier, i nogle relationer. Det ved vi også med venskaber, med partner, man er tæt. Og så er man længere og længere væk fra hinanden. Og til sidst er afstanden så stor, at man ikke kan tale om en relation længere. Men der har jo ikke været et brud, vil jeg sige. Så jeg kommer her selvfølgelig også, fordi jeg selv har oplevet en familiekonflikt, hvor det startede med min far, brød med min storebrors, på det tidspunkt kæreste, da vi var unge, fordi hun læste teologi, fordi min far trådte frem som modstander af kvindelige præster, så det var et meget hårdt brud. Pludselig måtte hun ikke komme hjemmet længere, og min bror valgte så at stå ved sin kvinde, men det gjorde han så igen ved et brud, og sige, så vil jeg ikke komme hjemmet igen. Så på den måde har der været to brud i min familiekonflikt, og jeg har været den, der har stået ved siden af og sagt, kunne vi ikke gøre det her på en anden måde? Kunne vi ikke sætte os ned og tale om det? Kunne vi ikke sige, at det her det er nogle holdninger eller nogle erhverv, og vi har stadigvæk et fællesskab? Det, jeg fik mest at vide dengang, det var, at jeg ikke helt forstod, hvad det drejede sig om. Men det er jo så derfor, at jeg har 30 år senere siger, jeg vil alligevel godt lige fortælle min historie i det. Fordi brudet er der jo ikke, men samtidig er der jo rigtig mange børn der vokser op i forskellige former for dysfunktionelle, voldelige, misbrugende, svigtende familier, er jo i livsfare. Det ved vi godt. Så når børnene på et tidspunkt siger, jeg trækker mig, jeg sætter en grænse, så kan det fortolkes til at sige, ja, det er et brud, du må ikke bryde med dine forældre. Og der er nogle forældre, som slet ikke lægger mærke til, hvor meget de egentlig kræver af deres børn. Og så derfor, når børnene bryder, så siger de, ej, det er helt uventet, hvordan kunne det ske?
men jeg vil stadigvæk sige, at det er jo ikke et brud at trække sig så meget på afstand fra en farlig situation, at man er i stand til at orientere sig og begynde at passe på sig selv. Det er den første forudsætning for, at man kan fortsætte med at eksistere som individ og i et fællesskab. Så der er noget ved det der ord brud, som jeg ikke har forsonet mig med, hvis jeg så kan sige det sådan. Han har fått sagt så lite, men... Ja, det, altså jeg tror jo at en viktig utgångspunkt för att skapa harmoni, om man säger så, i en familj är ju att man inte ska någonsin ha stora krav på varandra. Att jag kommer ihåg att mina föräldrar hade aldrig några förväntningar på vad jag skulle utbilda mig till eller vad jag skulle börja göra som vuxen. Och jag har heller aldrig lagt några krav på mina egna barn. Att jag tycker att alla måste få hitta sin egen väg. Och det här är en viktig sak, tror jag. Det där tror jag kan vara en grej som kan bli ett problem nog i familjesammanhang, att det finns mycket prestige så här, att man förväntar sig för mycket, man det där ställer kanske krav rent av och så vidare, men det här att det är inte så där svårt, utan jag är mer så här på den här easy going linjen, att jag tycker att allt ordnar sig nog bara man låter det gå. Det er Sven først, og så er det deg, Heidi. Det er Finland, vet du. Deilig. Det ordner seg. Selv om man tilgir, det var også en annen ting jeg sa til mamma, at jeg har lyst til å takke deg for livet som du ga meg, for det er det største gaven jeg har fått i mitt liv. Og det skal du ha. Tusen takk for det. Og jeg skrev et eller annet sted et lite vers til henne den dagen hun døde. Du har det her, jeg kan det utenat. Ja, ja. Og jeg sier at jeg arvet en fiolin etter deg, mamma. Som din farfar, som er min oldefar, laget. Du og jeg, vi fant aldri tonen, men i den fiolinen så finnes all verdens musikk. Vakkert. Heidi. Jeg har nesten ikke lyst til å si noe etter det da. Det er ganske bare fått lov til å henge. Vi må ta den igjen etterpå. Nei, men jeg tenker jo, selv om det er mange ganger veldig forståelig at relasjoner på en måte er litt forbi det punktet at det går an å reparere eller finne tilbake igjen, og det skal også være mulig for mennesker å velge vekk noen, så jeg tenker at det er jo et mål å klare å reparere, ikke nødvendigvis på en sånn måte at man skal leve veldig tett sammen igjen, men sånn som du er inne på, sant? At man lever med en avstand, men man har funnet en ro med det da. Og det handler jo ofte litt om å omdefinere relasjonen eller se den på en annen måte og skape en ny relasjon som den da som opplever seg sveket eller som har blitt mishandlet eller hva det måtte være kan eie i mye større grad, at nå gjør vi det sånn som dette herfra. Og jeg har jo vært borte i familier der det har vært vold, grov vold i barndommen, men så ser du de vokser opp, og så er det de som pleier sine syke foreldre. Og så er det godt da. Og at det er også et fint valg å ta. Men det skal jo føles riktig for den det gjelder. Og jeg tror at for å finne den roen som du på en måte formidler at du fant i din historie og i den relasjonen, så tenker jeg at det handler litt om å finne en forståelse for sin egen del, sant? Og noen erkjenner jo etter hvert at mamma og pappa, de gjorde så godt de kunne, for eksempel. Og hvis det er sant, så er jo det godt å kunne forholde seg til det. Men så er det jo det at noen ganger så gjør ikke mamma og pappa så godt de kan. For noen mamma og pappa er rett og slett, de burde aldri vært foreldre. Vi hører historier om sadistisk tortur. Noen foreldre er rett og slett onde og til fare for barna sine. Og de lar barna
være objekter som ikke bare de selv, men også deres venner og naboer kan forgripe seg på. Sant? Så det finnes ondskapsfulle, fæle mennesker som har barn. Og hvordan skal man slå seg til ro med det? For noen barn vokser jo også opp i den troen om at det er det de fortjener. Det er derfor de blir utsatt for dette her. Sånn, og det er klart, da trenger man jo jobbe utrolig mye, og det at de skal finne en ro med seg selv, og ta avstand av den relasjonen på egen hånd, blir jo veldig vanskelig, fordi de er så psykisk knekt også. Så det er så utrolig mange lag her. Men det som jeg tenker de gangene jeg har jobbet inn i liksom krisepregede familier, det er jo et utgangspunkt om vi må finne ikke nødvendigvis en relasjon som skal være nær, men vi må finne en måte der den som er mest rammet får lov til å være den som definerer hva denne relasjonen skal være. Og noen ganger ender det med en forsoning i form av kontakt, og andre ganger så ender det med et fint dikt, men ingen kontakt. Tror du han? Kanskje det jeg sier hadde gjort et enda sterkere inntrykk hvis jeg hadde sagt at jeg er av dem som har vært helt på kanten av et brudd. Men det har jeg ikke. Men det finnes mange ulike historier også blant våre tre søsken om forholdene til foreldre. Og våre foreldre, og vi har funnet ut at vi skal møtes, og det har vi gjort nå et par år, cirka to ganger i semesteret, og så skal vi snakke om våre bilder og våre historier av foreldrene. Og selv om mine bilder og min historie er annerledes enn mine søskens, så har det ikke vært så vanskelig for meg å se at de historiene er absolutt forståelige og har sin plass, og de utvider også mitt eget historieforhold og mitt eget forhold til foreldre. For jeg gjorde noe som kanskje ikke var så veldig klokt, men som for meg var helt nødvendig. Jeg dro nemlig hjemmefra da jeg var 14 år gammel. Ikke for å bryte med foreldrene, men for å gå på den skolen i landet som jeg mente var den aller, aller beste, og som jeg gledet meg så fryktelig til å gå på. Og da måtte jeg flytte hjemmefra og bo på internat. Men jeg hadde alltid en stor glede også av å komme hjem. Men jeg vet jo ikke riktig hvordan det var gått, om jeg altså i hele oppveksten og sånn som mange i våre dager til de blir 30 år bor hjemme, og om ikke det da kanskje kunne ha støtt på enda flere ting som jeg ville hatt vanskeligheter med. En ting, bare en liten ting med dette med tilgivelse og forsoning. Og det sies jo utrolig mye klokt her fra alle hold, så jeg skal ikke prøve å bli enda klokere, men jeg kan fortelle om en liten episode som var altså til veldig stor hjelp. Og det var den faren som hadde opplevd i mange år at sønnen ville ikke ha noe med han å gjøre, og han hadde hele tiden bebreidet sin sønn for dette og forsøkt å renvaske seg selv mest mulig. Jeg har jo ingen skyld i det som er skjedd. Så skjedde det plutselig at han sendte en henvendelse til sønnen som lød omtrent slik: jeg vet at du kanskje ikke vil ta imot min unnskyldning, men nå sier jeg den i hvert fall til deg, og finner du ut at du nå vil ta kontakt, for denne unnskyldningen er alvorlig ment, så vil det være flott. Og så er det jo av og til at det blir noen solskinnshistorier i det vi opplever også. For sønnen tok kontakt da han opplevde at faren ikke bare var opptatt av å renvaske seg selv og sin holdning, og hadde bedt om unnskyldning. Og så kom det også unnskyldning fra den andre siden. Og så ble det en type forsoning som riktig nok måtte leve med det som var skjedd, og som hadde skapt sine sår, og de ble ikke helt borte. Men det var under, skal vi bruke et veldig høytidelig religiøst ord som vi ikke må glemme, det var under nådens perspektiv at de fant til hverandre igjen. Sven, og så Lise.
Nå prater jeg veldig mye, jeg vet det. Forsoning er veldig bra. Forsoning er det beste. Men så er det noe med at jeg har begynt å gjøre litt sånn, du må jobbe litt ute på, i marka, når du støter på sånne ting som kan forårsake brudd. Jeg skal fortelle en liten historie fra en julaften hjemme hos oss. Min gode venninne og hennes mor var der. Min gode venninne elsker moren. Moren brydde seg ikke så veldig mye om datteren. Datteren visste ikke det beste hun skulle gjøre for moren, og hun hadde kjøpt et dyrt, nydelig frokostservise til moren til jul. Så pakker moren det opp, og så sier hun, uff, disse koppene er jo alt for tunge, jeg greier jo ikke å løfte dem. Da sa jeg, nå sårer du datteren din, kan du oppføre deg? Vi må ta ansvar. It takes a village. Jeg mener det. Vi må tørre å gå inn i situasjoner hvor du ser det blir brukt kontroll og diskriminering innen familierelasjoner. Det er helt lov. Og moren sa, jeg var ikke klar over det. Men så sa hun, du hakker på henne hele tiden, og hun blir lei seg. Og hun sa, nei, jeg vet ikke hvorfor jeg gjør det, men jeg bare gjør det. Og nå, det endte med at de to fant hverandre igjen. Og det er ikke bare min fortjeneste, men jeg tror at vi må tørre å være medmennesker. Jeg er ikke sjelsørger, men jeg får henvendelser hele tiden på grunn av min blogg, hvor jeg skriver åpent om familierelasjoner, og folk sier, hva gjør jeg? Og jeg sier av og til, hvis moren eller faren din ikke blir bedre, be dem dra til helvete. Og da får du det mye bedre. Eller be datteren din bare ryke og reise, hvis ikke det nytter. Og det tror jeg er bra, det må vi tørre å gjøre. Kanskje det ordner seg da. Det er Lise først. Jeg vil også gerne fortælle en historie, men jeg tror først, jeg lige vil sige, Peter, jeg synes, det kan godt være, du ikke siger så meget i samtalen, men den, du har en sætning, som er den, der vender og drejer sig i mit hoved. Og det er det der kærligheden af tamdyr. Hvis vi ikke holder for hårdt, så kommer det tilbage til os. Så jeg vil også gerne dele min erfaring med forsoning og tilgivelse, som... Men egentlig vil jeg også sige, jeg tror også, det var Svend, der sagde det, hvor meget religionen betyder for os. Og der er en del af kristendommen, som er gået helt over i vores, i den sekulære kultur, i den forstand, at jeg tror, vi idealiserer rigtig meget i vores kultur. Vi vil gerne have det på den rigtige måde. Ligesom mor og datter, hele familien samlet. I de seneste år har jeg arbejdet meget, meget i sådan nogle kredse, med, hvor folk arbejder med personlig udvikling. Så jeg har hørt rigtig mange mennesker sige, hvor er det hårdt. Vi har en stor familie, og hver eneste weekend skal vi til fødselsdag hos den nevø, eller den niæse, eller den familie, og vi har aldrig fred, eller aldrig tid til noget andet. Og hvis vi springer over, så bliver der lange samtaler om det bagefter. Så der er også... Det er sådan idealet om, hvor tæt vi skal være i familien, selvom folk slider sig selv i de få fridage, de har. Så jo mere vi kan slippe de der idealer og lade tamdyret være lidt frit, jo lettere kommer det tilbage til os, tror jeg. I min familie var det jo sådan, konflikten der, og brudet handlede om kvindelige præster, og min fars modstand mod kvindelige præster. Og jeg har ikke haft særlig meget kontakt med min far. Det sluttede allerede, da jeg blev teenager, så det er virkelig en håndfuld samtaler, jeg har haft med min far, siden jeg var 9 år. Men ikke desto mindre, så skete det, da han døde for et par år siden, at han var begyndende dement, og så var han meget syg, men det var mig, der kunne komme ind på hospitalet og passe ham, mens han var der, og også aflaste min mor. Så jeg var omkring ham i den sidste uge, eller 2 uger inden han døde, op til han døde. Og så skete det jo faktisk også, da han skulle begraves. Han havde så meldt sig, på grund af sit kirkesyn, meldt sig ud af folkekirken, meldt sig ind i en frikirke. Så havde han også lagt sig ud med den, fordi han
Han synes, de gjorde for meget ud af de seksuelle synder. Dem var han ikke særlig bekymret for. Det var mere det der med de kvindelige præster, som motiverede ham. Så den havde han også meldt sig ud af. Så der var pludselig ikke rigtig nogen menighed eller nogen kirke, da han skulle begraves. Og så fandt han min mor et brev frem, efter han var død, hvor der stod, han ville gerne have, at det var noget, familien gjorde. Og min mor, hun har jo været, når hun er gift med en mand, der er imod kvindelige præster, så forstår jeg, hun er ikke en, der taler offentligt nogen steder. Så har jeg 3 brødre. Min ældste bror har slet ikke haft kontakt med min far i lang tid. Den næste bror sagde, jeg kommer til at græde, hvis jeg skal gøre det. Og min yngste bror sagde, det der, det vil jeg ikke have noget med at gøre. Så var det mig tilbage. Så sagde jeg, det kan jeg godt gøre. Så selvom jeg aldrig har haft noget kald imod kirken, eller ønske om at gå den vej i mit liv, så endte det faktisk med, at det var mig, der begravede min far, og det var min far, der gjorde mig til præst i den time, jeg var det. Og det er jo den der, det er jo det mysterium, vi er for hinanden, eller vores eksistens er for hinanden, at der virkelig er nogle bånd og nogle betydninger, som vi slet ikke kender, og ikke kender, når vi er sammen, og ikke kender, når vi holder hinanden og tager afsked med hinanden, og sikkert heller ikke kender bagefter. Så jeg ved ikke, om det er en solstrålehistorie, men det er jo en historie om forsoning og tilgivelse, og om at have en meget stor respekt for de bånd, vi holder og hinanden i. Vi skal begynne å avslutte, fordi jeg regner med det kommer masse spørsmål fra salen her, og hvis vi skal ha tid til det, så... Men Heidi har bedt om ordet, så du kan få det lille avsluttende ordet. Ja, det et kort ord, holdt jeg på å si. For jeg bare tenkte på det også. For hva egentlig en solskinnshistorie, sant? Det ikke nødvendigvis at man finner sammen igjen og lever sammen som familie. Det kan jo være en solskinnshistorie hvis den som brøt ut... får det godt med seg selv og lever fint videre med det. Men for jeg tenker, men det som er viktig da, det er, for jeg synes det er veldig viktig å gi en stemme til de som velger å bryte ut og på en måte trygge de litt på at det går an å leve godt med det. Men det er for mange veldig, veldig smertefullt å stå i et sånt brudd, nettopp fordi at det er motivert av et ønske om å slippe unna, eller det er så mye som er uavklart og ikke forstått. Og det er veldig smertefullt, og da kommer de kanskje i terapi, og så er det for sent å reparere, for at den bruttere, altså vedkommende, har for eksempel gått bort. Og kanskje tilgivelse er umulig, og kanskje ikke det heller skal være et mål, men det å kunne forstå, eller finne en måte å leve med det på, det blir viktig. Og da må vi kanskje inn og se på den personen i kontekst, for det er jo ikke alltid sånn at bruddene handler om at foreldrene har vært veldig stygge med barna sine. Noen ganger handler det jo om for eksempel at foreldrene har forlatt barna sine, og de har hatt grunner til det. Og da blir det jo viktig å se det og forstå det, sant? Og se det i et litt sånn større samfunnsmessig perspektiv, eller i hvert fall en større sosial kontekst. Og så har du sånn søsken, nå har vi ikke snakket så mye om det, sant? Men altså, det er mange former for brudd. Og noen ganger er det for sent å reparere, men det går like fullt ut an å finne en måte å forsone seg med det på, uten at man da får anledning til å forsone seg med den. Og det er også liksom viktig å få fram da. Ja. Sven insisterer på at han må ha et lite ord til. Altså, dette er et reklameinnslag. I dag har jeg skrevet under kontrakt med Kilden Teater. Vi har premiere 26. oktober på en forestilling som heter Kristiansand nå, og vi er 6 dramatikere som har skrevet tekster, og jeg skal da spille meg selv i en monolog i den forestillingen, som også handler om religion, sosial kontroll, masse annet. Det er sangere, vi er 3 skuespillere, masse operasanger, det er symfoniorkester og svære greier. Det er avskjedsforestillingen til sittende teatersjef. Takk. Er det noen som har lyst til å si noe? Spørre noen, og hvem eventuelt? Nei, det var ingen.
Ja? Nei, det ikke uhøflig i det hele tatt. Her kommer Svein Inge med en mikrofon til deg. Ja, jeg har en del spørsmål da. Så, for eksempel, det ble sagt forsoning og tilgivelse. Jeg har flere spørsmål å gjøre om sånt da. Det var det ene at jeg lurer på hva som er forskjell på det. Og så lurer jeg på hvorfor noen blir veldig provosert for at du tilgir eller den som har begått mishandlingen. Altså, og så synes jeg det blir veldig mye snakk om den som forlater familien. Jeg synes jo det enda verre med den som blir utstøtt av familien. Den som har hakkekyllingen og syndebukken uten å forstå hvorfor. Og så sørger resten av livet over det uten å skjønne hva var det som skjedde. Og jeg har jo problemer med å forstå at folk kan være så hjerteløse. Så jeg lurer på om... Også har det vært mye snakk om foreldre i stedet for mor og far. Det er jo to forskjellige personer, og når ikke de to samarbeider om oppdragelsen, så blir det jo katastrofe, ikke sant? Når de baksnakker hverandre, og ja, at ja, jeg har opplevd, og det går jo i, ja. Men før i gamle dager, jeg er jo såpass gammel, det ble ikke snakket høyt om. Jeg var intet annet om at det var, først etter de er borte og død, så har jeg skjønt at min mor og min og hennes bror sin kone, at de har ikke vært så gode venner som jeg har trodd og sånne ting. Altså, en skjønner det ikke før, men det har jo vært veldig mye grubling da, over at jeg har prøvd å forstå. Men det jo provoserer, at jeg prøver å forstå, da blir jeg beskyldt for Stockholm-syndromet, ikke sant? At, så det provoserer også at du tilgir. Men, og så synes det går, du fra Bergen, du var også fra Bergen, psykologen da, jeg husker ikke navnet. Men barn... de har ikke valg. Hvis de lever oppe i et hjem som mishandling, så ser de jo ingen, da må en bare finne en måte å leve med det. For mine foreldre var 14 år når de traff hverandre, og min far var i militær, og min mor var 18 når hun fikk meg. Og jeg var 11 år når jeg så gråt med henne, og var psykologen hennes. For stakkars hun var nødt til å slutte på skole, og kunne ikke gå ut og leke med de andre tenåringene på grunn av meg. Ikke sant? Og så husker jeg når jeg var 14 år, rett før jeg reiste, fikk lyst til å reise hjemme, for at jeg har ikke bedt om å bli født, sa jeg til henne. Så var hun ikke religiøs sånn, for hun var, men da brukte hun, tok ut av Bibelen sånne ord som hun hadde lært av. Ja, du skal arve fedrene sine synder. Ikke sant? Veldig, altså, jeg var 16 år når jeg reiste hjemme ifra da. Men det har... Det var veldig mye her, og så føler jeg at det offentlige hjelpeapparatet svikter disse offere. De kommer krypende på legevakten etter hjelp, og så blir de stemplet som den syke. Når det gjerne hele familien og hele miljøet rundt seg det syke. Og synes det er veldig rart at ikke en enkeltperson kan få hjelp etter to års ventetid i det offentlige helsevesenet for å få hjelp. Mens hvis det skjer noe på en skole, så får hele klassen hjelp. Altså, de som står nærmest i en familie, det er mye, altså, de går i klasse med en, de kan glemme det etter en tid, men den som er, ja, den som mister et barn, det tar lang tid, og det blir aldri glemt, ja. Det var mye, ja. Er det noen av dere som har lyst til å si noe om dette? Jeg er jo korakel, men jeg kan prøve det. Ja. Du sa jo utrolig mye klokt og mangesidig og perspektivrikt, og det liker jeg godt. Jeg kan bare si en ting, kanskje til dette med forsoning og tilgivelse. Det er mulig med forsoning, selv om man ikke makter å tilgi alt. Og det er veldig mange som for eksempel ikke, hvis de da møtes på et eller annet tidspunkt, egentlig har tenkt på at ikke om jeg klarer å tilgi alt, så er det noe jeg kanskje klarer å tilgi. Og det er noe som jeg kanskje klarer å forstå, som jeg ikke har tenkt på tidligere, men som er viktig i sammenhengen. Og så kan altså det store bildet gjennom det også forandres, slik at det kan bli naturlig å finne sammen igjen, ikke sånn dypt og inderlig. Og vi må absolutt ha med de tilfellene hvor dette er et forståelig brudd for hele tiden, men hvor det allikevel er håp og muligheter. Og jeg driver ikke sjelesorg uten i håpets tegn. I håpets tegn. Men er det samme sak for tilgivelse? Er det samme ting egentlig? Altså, er det to forskjellige ting?
Jeg synes ikke det er det samme, for forsoning kan også finne sted der tilgivelse ikke har vært mulig i enhver henseende, men hvor man får at likevel et større bilde hvor noe tilgivelse har sin plass. Og jeg lurer på om, Stein, er det ikke litt sånn du opplevde det i forhold til moren din da? Jeg tror altså tilgivelse, det er jo en veldig rar greie. Jeg har gjort ting hvor jeg har bedt noen om tilgivelse. Og hvis vi skal være helt, helt ærlige, og det synes jeg vi skal være, så ber man om tilgivelse for å få det bedre selv. Ikke fordi at man er så veldig opptatt av å si unnskyld, men kan du tilgi meg? Og så når noen sier ja, og så, ikke sant? Forsoning er, tror jeg, noe mye dypere. At vi erkjenner at vi er forskjellige, men vi orker å leve sammen. Vi orker å være i hverandres nærhet. Men tilgivelse synes jeg er litt sånn, det er veldig, litt overfladisk. Det er så lett å si, ja, jeg tilgir deg. Og så kan man tenke, ok, fint, da er jeg ferdig med det. For da er jeg ferdig med det. Men ikke nødvendigvis den som har blitt utsatt for det du har gjort. Og jeg har opplevd at noen har sagt nei, det kan jeg aldri tilgi deg, og jeg vil ikke ha noe mer med deg å gjøre. Og det må jeg leve med. Det er som å si unnskyld i barnehagen. Nei, nødvendigvis ikke, men altså, det er jo, må ikke bli tilgitt, det er en grusom ting. For du blir, du står der, og du kan ikke gjøre noe med det. Ja, og så på en annen side så tenker jeg sånn at det er mange som føler at, vet du, jeg kan ikke tilgi deg for at du gjorde det mot meg, at du satte meg inn i den situasjonen, at du fødte meg inn i den situasjonen og lot meg bli i den situasjonen i så mange år, at ikke du beskyttet meg, at ikke du reddet meg, det kan jeg ikke tilgi. Men jeg har klart å forsone meg med at det var sånn det var, at det er min historie, at det er min barndom, at det er det livet jeg må bære med meg videre. Jeg forsoner meg med det, jeg kan forstå at du også kom fra et sted. Sant? Man begynner kanskje å se sin forelder i sin arv, og at man kan i en eller annen prosess finne sammen i en felles forståelse av at det var oss, det var sånn vi spilte musikken vår sammen da. Og så er det en sorg i det, og så må man sørge gjennom det, og så leder kanskje det fram til en slags forsoning, om ikke i relasjon, i hvert fall for ens egen del da. Jeg skal bare si en liten ting. Jeg tilgav min mor, men jeg tenker hvis jeg skulle forsonet meg med min mor, så skulle jeg gått til den sengen og skulle sitte og hørt på henne, og så skulle jeg sitte og sett henne dø og være en god sønn. Det synes jeg hadde vært en forsoning. Men jeg tilgav henne, og jeg ville ikke ha noe med henne å gjøre. Jeg tror det er to vidt forskjellige ting. Hva skal du lige komme inn? Jeg synes det er noen svære begreper, og det jeg sa før om idealisering rammer også det. Jeg synes ikke vår kultur, forsoning og tilgivelse i kirken, det er noen store begreper, og vi kommer lett til å hoppe hen til hvordan vi gjerne vil ha det til å være. Og det aller viktigste er at vi starter med oss selv. Og jeg tror på kærlighed, tamdyret kærligheden, der går rundt omkring oss, og i virkeligheden banker på for å komme inn. Så det viktige er sånn sett ikke å ha en agenda med en annen, det er å ha den avtale med deg selv, og når vi kommer et sted hen hvor vi føler oss trygge og får ro i vores nervesystem og vores kropp, så kommer kærligheden jo spontant. Så dukker det opp, og om det så er at du, at den fysiske avstand er meget stor, men at det der, den, så stor den skal være før en, du har den kærlige følelse over for din far eller din mor, så er der jo en gnist af tilgivelse eller forsoning der, men ikke en hel agenda eller en række spørgsmål eller en interaktion. Hvis vi er nødt til at høre fra den anden, om der er en forsoning eller om der er en tilgivelse, så er vi jo prisgivet.
især når der er en form for svigt allerede, så bliver det jo en del af den, hvad var det, det gode ord, magtkamp eller social kontrol. Og det findes jo, det kender alle kristne familier jo selvfølgelig, at det er en del af det. Så jeg tror meget på det der med, skab din egen tryghed, eller vær et sted, hvor du er sikker selv, fordi der er nogle spontane ting, der dukker op, og kærligheden er en af dem. Er det noen flere som har noe de har lyst til å si? Ellers så tror jeg vi avslutter for i kveld. Da håper jeg at alle er blitt litt klokere, og at vi har fått litt større perspektiv, og at vi går ut i verden med litt større forståelse for folk som tar andre valg enn vi ville valgt selv. Tusen takk for at dere kom. Takk.